Den er Rio de Janeiros mest berømte landemerke og Brasils største kjendis. Med sine armer utstrakt over byen velsigner den alle som bor her og ønsker tilreisende velkommen. Katolsk.no har besøkt Kristusstatuen i Rio de Janeiro. Det er flere veier som fører til Kristus. Men denne er den hyggeligste og mest eksotiske. En togreise gjennom Tijuca-skogen, verdens største urbane regnskog, fører opp til toppen av det 700 meter høye Corcovado-fjellet, der den berømte statuen troner på toppen. Og interessen for å besøke Rios største turistattraksjon er enorm nå midt i den brasilianske sommerferien. For mange er det en opplevelse for livet. Sentimento de alívio, de conhecer, que eu venho de longe, dá mais de 3.000 quilômetros, 3.600 quilômetros. Então é um evento especial para você. É, pra gente é especial, eu e minha esposa, é minha primeira vez no Rio. Dens offisielle navn er Cristo Redentor, Kristus Frelseren. Og selv for en som ikke er personlig kristen, skaper den 30 meter høye statuen en religiøs ærefrykt. Vi har sempre precisado muito da benção de Cristo, né? O mundo está muito violento, entendeu? E a paz para nós todos, que faz o melhor do mundo é a amizade, entendeu? Fra toppen av Corcovado-fjellet har man en svimlende utsikt over Rio de Janeiro, Brasils nest største by med sine 7 millioner innbyggere. Helt siden statuen ble innviet i 1931 har dette stedet vært en magnet på tilreisende fra hele verden. Brasil er verdens mest folkerike katolske land, og Kristusstatuen er bygget i regi av kirken. For en fast kirkegjenger fra Rio fylles hjertet av stolthet over det mektige synet. Todas as pessoas que chegam aqui se sintam abraçado por ele, se sintam bem acolhido por ele. Sabemos que Deus está em tudo quanto é lugar, mas nós temos aqui uma imagem que representa Jesus Cristo que nós possamos dar de braços abertos a cada deles que vier aqui pra gente. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Rio de Janeiro.